har dårlig utstrøm, så klarer dere. Du må samle deg ikke på stolen der, da. Ikke så mye, nei. Ikke mye. Ikke mye. Æsj. Dere spiller. Nei, seriøst. Har du det? Herregud. Jeg skal zoome inn på munnen din. Nei, det går ikke helt inn, sjø. Det er langt ifra. Er det da? Ja, herregud. Nå er det lite i jobben. Klar? Ja. Gjør det. Oi.